kan se ganske funky ut etter en mislykket dykkeforsøk. Altså. Så for deg så kan det bare bli bedre. Kanskje du får skutt ting litt sånn på plass? Fryktbarometeret mitt hadde slått fullt ut når vi fikk beskjed om at vi skulle dykke. Jeg holdt på å drukne som liten, og det sitter igjen enda. Jeg har veldig respekt, altså. Det er mektig. Og skal utfordre elementet vann. Blant annet hvor jeg skal møte min mentor Bjarte, som er en av verdens beste fridykkere. Og jeg skal til Håkonsvern og transformeres til en minedykker. Jeg vet ikke om du gjør sånn. Jeg har dykket i Thailand, Brasil, Kroatia. Så jeg tror ikke helt spenningen ligger i hvem som takler oppgaven best. Men mer hvor mye Daniel Frank kommer til å gråte på TV. Du skal ha det der også. Daniel, jeg har også på å drukne som barn. Det Jenny prøver å si er at hun har vært på badeferie på disse stedene. Mens drukningen det gjorde bare meg sterkere. Og veldig liten, for da stoppet han å vokse. Jeg har fått i oppdrag å uskadeliggjøre en mine som utgjør en trussel mot sikkerheten i det norske farvann. Treningen starter med en fysisk test og fortsetter med dykketrening. Jeg kommer til å bli evaluert og må bestå hver del av treningen for å få fortsette mot målet. Daniel skal også trenes opp mot sin utfordring hos Forsvaret. Fridykkeren og Daniels mentor Bjarte Nygaard skal instruere i svømmeteknikk og pusteteknikk. Dette skal til sammen hjelpe Daniel å holde pusten for å så svømme under en av Forsvarets båter. Ikke glem å gå inn på max.no og stemme på hvem du tror klarer sin utfordring. Og premien, det er en sølvbar. Men vi har en utfordring vi skal mestre! Ja. Kom igjen, Daniel! Så her går vi! Og er vi på Håkonsvern? Nei, de har på seg refleksvester også. Jeg er liksom litt redd for kleskoden nå. Ja. Du? Takk for nå. Det var hyggelig å bli kjent med deg, Daniel Frank. Du er en jævla fin fyr. Lykke til! Ok! Ha det! Ha det! Nå er jeg på vei for å lære å puste under vann. Jeg kjenner at jeg har litt sånn harehjert og er veldig spent på hvor dårlig jeg faktisk er. Hei, hei. Dette her er Bjarte. Dette her blir min mentor den neste uken. Denne sære, lille, rare sporten dere driver. Jeg vil kanskje holde med for en livsstil. Nei, for mange er det en livsstil, ja. For noen er det litt sånn midt i mellom. Jeg har jo da selvfølgelig googlet deg, og sett masse klipp av deg på YouTube, og så videre. Jeg kjenner til alle dine rekorder. Mm. Dette går veldig mye på syke, gjør det ikke det? Ekstremt mye. Ja. Jeg tror så godt som ingen nybegynnere vet egentlig hva de kan klare. Da. Vi må bare ha fokus på den mentale biten her. Da. Så ja. I og med at du er en idrettsmann, så tipper jeg du har et mye bedre grunnlag enn folk flest. Det er topp. Ok. Hva er verdensrekorden i det her? Det er lenge. Det er cirka 11,5. 11,5 minutter? Mm. Det er mye. Er det her sunt? Du kan få skade når du dykker veldig djupt. Ja, det er mest dypdykket. Det er der de fleste skader og dødsfall inntreffer. Ja, eller døds... det var mynt å tone om til meg. Ja, ikke sant? Rett inn på dødsfall. Ja. Dødsfall skjer i hovedsak når folk dykker alene. Ja.
Veldig bra. Det trått. Hei. Hei, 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 Jenny. God dag, Jenny. Hyggelig å hilse på dere. I like måte. Jeg føler jeg må være veldig autoritær. Vi kan være litt løse i snippen, kan vi ikke det? Det går veldig fint. Hva er dette for noe? Det trykkameraet vårt. Trykkamera? Ja. Det bruker vi til dykketrening og behandling. Behandling av personell med trykkfallsyke. Ja. Jeg er så redd nå. Havdypets hemmelighetsfulle og havfruelige verden har alltid lokket. Bare en ferdig utdannet froskemann kan boltre seg i vannet på denne måten. Etter fullført rekruttskole har han hatt 4 måneders hard kjøring på marinens froskemannsskole. Lokalisering og uskadeliggjørelse av sprenglegemer er et nødvendig ledd i froskemannsutdannelsen. I dette tilfellet brukes det surstoffapparater med et lukket kretsløp som ikke etterlater seg avslørende luftbobler. Sprengstoffet festes til hindrene, og en detonerende lunte blir strukket fra ladning til ladning. Oppdrag er utført, og tilbaketrekningen begynner. Ja, hva tror du dette er? Er dette en reell størrelse på... En synkemine. En synkemine? Hvordan går man løs på oppdraget? Vi skal bare fjerne den minen, sånn at den ikke får en uønsket detonasjon. Og da er det minedykkerens jobb å dykke ned og plassere en ladning. Så du må plassere ladningen tett inntil i kontakt med denne minen, uten å bevege minen. Mm. Tar du utfordringen? Jeg tar utfordringen. Hvordan gjør man det sånn her? Og så ned igjen. Sånn her gjør vi det. Jeg gleder meg, og gruer meg skikkelig. Det eneste som gjenstår for meg er nå å komme meg i vannet. Vi ser hvor lenge jeg klarer å holde bussen, og faktisk hvor langt jeg klarer å svømme under vann. Jeg synes jo det så greit ut, ja. Det er knallhardt, ass. Jeg er litt usikker på om jeg klarer å svømme sånn veldig mye lenger. Da går det ikke, så er det du som får skyld, da. Ja. Jeg ser som en sånn trendy ungdomsprest med flipskjegg. Helt. Skal du glad? Jeg er ikke noe fornøy med det flipskjegget. Jeg tror jeg kjører en litt sånn autoritær bart på stedet. Diktatorbart. Sånn. Wish me luck. Når dere har et mål, når dere skal løpe som et team, og hun med dere. Vil du stille noen spørsmål til det? Jeg vil bare si hei, og jeg gleder meg, og dette blir gøy. Jeg bommet litt på sminken. Jeg trodde at vi kjørte litt med sånn diktator-tema. Trodde jeg. Heisa. I dag så handler det om svømmeteknikk, og jeg trenger seriøs hjelp, fordi jeg føler meg usedvanlig klønete. Under vann. Så det du må tenke på i dag er at du sparker en ball. Du bare gjør sånn. For med hofta bruker hofta mest mulig. Da. Du kan prøve såkalt kicking. Da. Ja. Du har samlet ben. Da er du nødt til å ta en rask pitt på meg først. Da. Ja. Thank you.
Jeg vet hva jeg driver med, da. Jeg sparker ifra. Det jo verdens enkleste ting. Men så blir det bare, for jeg skjønner ikke motorikken din, da. Det en gang til. Ja. Jeg så at du ikke var, hadde svømt mye med svømmekottene. Ja. Du hadde et par rare ting du gjorde, men... Man tror jo gjerne at det er veldig enkelt. Du så ut som en havfru her ute her, mens jeg så ut som altså en katt som ble holdt under vann. Ja. Vi har en liten vei å gå med deg. Jeg kommer til å ha et kodeord om jeg sliter. Hvis jeg roper ti ur, da må du komme til unnsetning, ok? Ti ur! Førstemann! Yeah! Og nå renner vannet fra skoene ned i buksa. Daniel, skal du få svømme litt når du har fått litt vekt på deg. Så begynner du rolig å padle med beina. Skal du skli litt, tar et par tak til, sklir du litt. Alt rolig. Tenk ikke på distansen nå. Det så mye enklere ut enn første treningen når du gjorde 25 meter. Dette er en veldig god start, får vi kalle det. Vi prøver litt til. Det må en del mengde til for å bli bra på det her. Ja. Men når dere virkelig er kalde og våte til hjem til mor, hva tenker dere på som får dere til å fortsette? At du har samhold med gutta. Dere har blitt gode venner. Absolutt. Jeg bare hermer etter dere, da. Ja, nå skal vi stupe fra båten, da. Nå skal vi stupe fra båten, da. Er det bare ikke å holde seg opp på nesen, eller? Nei, det var grunn til. Å, fint i katt, da! Kom igjen, bare hopp! Ja. Ja, nok en dag på jobben. Hvor mange grader er det? Da er det 5-6. 10 grader, da. Nei! Det er sjøen nå. Seeren vet jo ikke det. Si 2, da. 2 grader nå. Det er ikke verst. Det er ganske bra. Ja. Synes du jeg har klart meg greit? Jeg synes ikke det er ganske bra. Jeg. Bedre enn de fleste som prøver for første gang. Er det sant? Ja. Så kult! Takk for hjelpen! Nå er garderoben, da. Ja, følges du. Ja, hyggelig. Jeg har fått i oppdrag å uskadeliggjøre en mine. Jeg har startet treningen min opp mot målet med en fysisk test sammen med marinejegerne. Og nå er det på tide med en innføring i dykkerutstyret. Daniels utfordring er å svømme under en av Forsvarets båter. Han har finpusset på svømmeteknikken sin og er nå klar for å gå ned i dypet. Hei! Gud, så gøy! Hei! Raimond. Jenny. Hyggelig. Jeg hørte jeg skulle være din mentor på dykkeopplæring. Jeg har fått et oppdrag. Jeg skal bruke det stoffet som heter HMX. Så skal jeg ned og detonere en mine og sørge for at den blir sprengt under kontrollerte omgivelser. Og da trenger du å bruke den her. Det som er med revriret er at da bruker vi den samme gassen om og om igjen. Når vi dykker skubar luft, så trekker vi pusten, og når vi blåser ut, så går all luften ut i havet. Mm. Men her går det tilbake igjen inn i apparatet. Er dette foran? Dette er nede bak. Ja, jeg har alltid drømt om det. Da er det helt motsatt. Ja, nei, det er ikke sånn foran. Vil du ha det på deg?
Litt. Bare kjenner litt på hvor tungt det er. Så tar du... Det er det kuleste jeg har hatt på meg som programleder. Er du klar for svømmehallen? Ja, jeg er kjempeklar. Hallo, Bjarte. Takk for sist. Takk for sist, ja. Er du klar? Jeg er litt så småskjelven, jeg. Ja, lang heistur opp, da. Ja, det er det også, faktisk. Og den tanken her er 18 meter. Ja. Det ser ikke så dypt ut herifra. Nei, det blir nok litt lurt når du ser det her inne, da. Ja. Vi kjører i gang i dag, så skal vi lære litt om pusting. Ja. Og veldig mye om avslapping. Og så skal vi prøve å dykke litt i dybden, da. Så det forklarer utfordringen din, så du må gjennom det her. Det er nesten sånn at jeg har problemer med å bare slippe meg ut, liksom. Ja. Første øvelsen, da. Da skal vi gjøre en statisk. Poenget med øvelsen da, det er at du skal få en kontraksjon. Det vil si at mellom gulvet det trekker seg sammen. Og på en måte prøver å puste deg selv om du holder kjeften igjen. Da kan du bare trekke av pusten, og så snur du deg. Når du skal svømme den distansen du skal under båten, da, så vil du jo få de kontraksjonene her. Det er en ting du må takle. Så jeg tror ikke du har veldig lenge igjen til du kjenner en liten sammentrekning. Ja, ja. Da kan du bare komme opp den igjen. Det er bra. Ja. Det er jo ikke noe behagelig, da. Nei, det er ikke noe behagelig i det hele tatt. Altså, kroppen skriker jo etter luft. Jeg synes det tok nesten lang tid. Kan gå til når du har stort talent her. Da begynner jeg med å gå over apparatet og se at alt er som det skal være. Jep. Greit. Skal du høre at det kommer gass inn i apparatet? Sånn, ja. Da stenger du den igjen. Ja, den virker. Kjenner du at lungene går inn og ut? Ja. Nå skal du svømme to runder. Ikke dypere enn der du står nå. Ok. Det er ikke noe problem med å puste under vann og sånn? Nei. Det er bra. Da kan du prøve å ta en forlengs salto. Jeg tenkte jeg ville først ned på 10 meter. 18 meter. Hvis det skulle skje noe nå, så skjer det når du er nesten kommet opp igjen. Faren for besvime er alltid nærme overflaten. Det var veldig kult. Så kan jeg si sånn at første gang jeg traff deg, så var jeg var ganske skeptisk til vann. Den tiden vi har bare hatt sammen, så har jeg faktisk forandret synet på nettopp det.
Vi nærmer oss noe. Det er veldig gøy. Det er liksom første målet jeg har nådd. Ja. Å komme i bånd av denne tanken her. Mm. Det er veldig gøy. Jeg synes jeg ser du svømme med armene. Du kan bare ta sikkerhetsstemmen. Jeg synes vi skal prøve å komme deg litt dypere. Svømmeføttene de virker bare under vann. De virker ikke opp i lufta. Og så kan du følge bassengbunnen hele veien rundt. Jeg har litt vondt i anklene. Vondt i anklene? Jeg forstyrer ankelsene av matsiden for deg. Ja, sånn klaging kan vi ikke ha. Ok. Nå er du i militæret. Trenger ikke ankler. Du trenger de, men smerte går over, vet du. Når du kommer bort til trappa nå, så er du ferdig i bassenget her. Jeg må bare få si en ting, og det er at det har vært mye bra. Men du sliter med oppdriftskontrollen. Ja. Det er normalt. Men du lå mye i overflata. Så hvis du sleit litt med det nå, så blir det ikke noe enklere med drakten. Nei. Det er sånn at du er forberedt på å jobbe hardt. Ja. Hvis jeg ser at du sliter med oppdriftskontrollen, da kan du ikke fortsette. Nei. Brutalt. Sånn er det. Sånn er det. Ja. Da kan du gå og skifte. Skal jeg pakke utstyret? Ja. Sånn pleier det ikke å være, bare så du er klar over det. Ok. Ja. Dette er litt luksus. Ja, det er luksus. Vi ses senere. Takk for nå. Ja. Takk for i dag. Ha det bra. Krøsse fingrene. Håper at både munnen og strengbladene sprenger. Hvis du ser på tilskuerne, så hadde jeg fått litt sånn høy puls på det her. Daniels utfordring er å svømme under en av Forsvarets båter. Jeg er nå klar for min generalprøve, og jeg må bestå denne for å få fullført mitt oppdrag. Hallo? Hei. Ting tar tid. Det gjør visst det. Men nå skal vi ta på deg revrideren. Så skal du få prøve deg i sjøen. Ja. Så vi skal fokusere mest på oppdriftskontroll. Du må vise framgang. Leken er over igjen, jeg. Nå er leken over. Det er greit å sjekke at drakten er tett. Sitter den godt? Ja. Skal jeg åpne kvartøysventilen? Nei, du kan vente litt med den. Ligg litt foran. Ja, du ligger litt foran, du. Jeg ser ganske hardcore ut. Jeg kjenner at jeg blir litt sånn klaustrofobisk langt inn i, gjennom marg og bein. Da kan du trimme deg nøytral, det vil si svømmeføttene blir liggende i bunn, og du skal ligge cirka med overkroppen en halv meter over bunn. Det pleier å være det i havet. Kom med. Nå skal jeg prøve å ligge stabilt litt lenger ned enn det jeg gjør. Ja, det er flott. Er du så godt trimmet at du tror at du kunne tatt deg en svømmetur? Ja. Ja, da skal du få lov til det. Da kan du leke litt med den BC-ventilen din og stenge den helt. Her stiller jeg et spørsmål. Er det bedring? Er det en bedring med... Har du en oppdriftskontroll? Ja, det er ikke så gærent. Nei. Da skal du ta forlatt bunndrill, og så skal du komme til overflaten pent og pyntelig. Nå skal du få Daniel på kommunikasjon her. Hei, Didag! Det er øverstkommanderende Frank her. Herregud! Er du sikker på at du svømmer riktig vei? Nei! Nei? Nei, jeg har ikke peiling. Hjelpe! Du er ved brygga, ja. Jeg er her! Oi! Jeg er her! Der er du, ja. Har du klart det, ja? Ja, det må du ikke spørre meg om. Hvordan var det, Jenny? Det var veldig gøy. Det er jo litt skummelt også. Du har vært under lenge. Ja. Hvor lang tid bruker man egentlig på det hun har gjort på denne tiden vi har vært her?
Altså, et minedykkerkurs varer et halvt år, så dette her jo bare en liten bit, så vi trenger ikke bruke mer tid enn det du har brukt nå. Nei. Men du kan jo ingenting. I forhold til det en minedykker skal, så kan jeg veldig lite. Det helt korrekt. Ja. Jeg visste det til og med. Du kan nok til å gjøre det som du skal nå. Oppsummering av dagen. Jeg synes det gikk relativt greit. Ja. I starten var det litt mer problemer enn nå på slutten. Da synes jeg du hadde ganske god kontroll. Alt i alt så har du hatt god progresjon i løpet av det dykket som du hadde nå. Men i morgen da det tentamensdykk. Da skal vi plassere ladning på en øvelsesmine som ligner veldig på den som oppdraget ditt. Gleder meg til fortsettelsen i morgen. Jeg også. Jeg holdt på å drukne som liten, og det sitter igjen enda. Jeg litt usikker på om jeg klarer å svømme sånn veldig mye lenger. Lykke til! Det som du kan prøve å si til deg selv, som jeg alltid gjør, du vet at jeg kommer til å bli ubehagelig på et punkt. Da må du bare innfinne deg med. Eller rett og slett bare å holde ut, holde roen. Bare underveis, bare si rolig til deg selv. Fikk plutselig veldig høy puls. Den kommer til å synke når du går rundt her. Over 50 meter, Daniel. Det helt bra. Takk, takk. Nå kjenner jeg sånn, nå angrer jeg nesten på at jeg ikke svømte videre. Ja. Kunne du svømt lengre, tror du? Kunne du svømt litt lenger? Jeg kunne ha svømt lenger. Hva tenker du om morgendagen? Det noe helt annet enn i dag. Men kanskje ikke så stor forskjell som jeg gjerne tror det er. Jeg gleder meg. Da jeg med Trond her. Safety-dykker. Det han som skal være safety for deg i morgen på utfordringen. Ja. Så han har vært litt under båten og strekt ut line og sånne ting. Okay. Det går en line langs senter av båten, fra akterut til forut. Den ligger på 3,5 meter, så du må svømme cirka en meter over det. Okay. Hver femte meter så vil det være en grønn lightstick, som du ser hvor du skal. Det blir teknoparty når du klarer deg, Daniel. Ta med deg alle lightsticksene, så skal vi feire hele gjengen. Akkurat. Nå har vi sett at du har svømt mer enn 50 meter. Men det du kommer til å bruke mye energi på, det er å beholde roen. For det er mørkt, og da begynner det å slå litt fort. Så du må konsentrere deg og holde roen hele veien. Ok. Jeg tror du er klar, jeg. Ja. Jeg tror det. Dette her fikser du. Ja. Kusse fingrene, på militært vis. Puster du greit nå? Ja. Kan stramme de til etter hvert som du ønsker? Ja. Ok, da tar vi en liten brief på ladningen. Den siden, den skal inn mot minen. Det er baksiden. Den skal bort fra minen. Ok. Sett deg godt bakpå først. Skal jeg bare flytte meg bakover? Sånn, ja. Jeg tror det kommer til å kåle litt når du kommer ned på bunn, for det er så løse bunnsedimenter og mister litt sikt. At du får plassert den på rett sted, det er jeg ganske trygg på. Så får vi se på videoen etterpå, om det er godkjent. Er på bunn? Ja, er du på bunn. Ser du den hvite lina som
på... Ja. Fra karabinkroken så henger det et tau. Har du noe med deg som du kan bruke for å få av det tauet? Ja. Takk. Det var det. Jeg har tatt løs kniven. Ikke skjære av den detonerende lunten, men skjære av tauet som henger i kroken. Jeg har tatt løs. Ja. Finner du minen? Der har vi den. Da skal du altså plassere ladningen på nedsiden av den. Skal jeg legge den på siden her? Jeg legger bøtta bort. Så, da ligger den tett inntil. Må du huske på å ta luft ut av drakten din etter hvert som du kommer høyere nå? Jeg gjør det da. Da går jeg av kommunikasjonen her. En, to, tre. Er du der? Nei, jeg synes jeg kløner litt. Men oppdrag er utført. Jeg måtte ikke avbryte, og jeg fikk de komplikasjoner under meg som kan skje den beste, tror jeg. Det er jo sjanseløst. Nå står jeg ute i gangen og venter på dommen. Opplysningskontrollen er jo ikke god, men hun gir jo ikke opp. Vil du se hva du har gjort? Og nå får jeg flashback fra barndommen, ja. Det er vanskeligere forhold her enn det er der som den skarpe minen ligger. Det var bra. Her er det litt mudrette bunn, som gjør at du fort virvler opp og ser dårlig. Mm. Mister retningssansen og sånn. Så det vil være enklere for deg å ha full kontroll der, og nå har du prøvd en gang. Jeg mener at dette er godt nok som en tentamen til å kunne fortsette på eksamen. Yes! Utdanningen mot akkurat dette oppdraget er ferdig. Nei! Sertifikat? Military Diving Certificate, sier man det. Certificate. Og jeg skal gjøre det så stolte. Sånn? Da har du noe å leve opp til. I'm gonna make you proud. Nå så Daniel her og fikk jobbe med å holde pulsen nede. Hvis du ser på tilskuerne, så hadde jeg fått litt sånn høy puls bare av det her. Da ser du jo, da ser du jo allerede teorisk kan hete, sant? Ja, riktig. Ja. Tar du først ett prøvedykk ned, svømmer du under båten og ser hvordan det er der. Ja? Ja.
jeg ikke noe komfortabel med det hele tatt. Nei. Dette fordi at jeg ikke ser. Det har veldig lite å se, egentlig. Hvis du dykker dybde i Norge, så blir det aldri lyst på dybden. Nei. Sant? Så det er egentlig bare å prøve å ha et lite blikk på den lina. Da. Det er litt sånn hjerteklapp for Daniels utfordring her. Det skal ikke være enkelt. Nei. Men du vet at du klarer å presse deg gjennom det. Like mange meter nå som det var før. Er du villig til å ta et prøvedykk? Bare for å teste den. Trond går ned der han, og holder seg på akkurat skjøten der med lykta. Så ser du TV-en. Tror du han kommer til å klare det? Jævlig ubehagelig. Helt jævlig. Så langt kom vi. Ja. Jeg synes det er bra at du sier fra når du ikke vil. Det er en utfordring. Det er ikke sagt at man skal ta den. Nei. Du blir tilbudt en utfordring. Jeg har fått masse her. Jeg har lært utrolig mye. Men akkurat det her, å ikke se, nei. Og ikke komfortabel med det i det hele tatt. Nei. Nå må jeg klare min utfordring. Du må ikke, men du må prøve. Det er det som er det viktigste. Ja, ja. Det som har vært veldig kult for meg å sette i løpet av uka, da, er at du har jo egentlig helt annerledes energi enn meg og vanlige fridykker. Da. Det er kult at du har liksom kommet deg ned på stressnivået. Da. Mm. Du bare bruker litt krefter. Jeg vil bare si tusen takk. God elev. Ja. Ja, det var gøy. Du har jo kommet langt, da, så det er jo veldig stilig. Det er veldig moro, altså. Ja. Skal altså jeg og Reidar bygge denne sprengstoffladningen. Flott, ja. Jeg er klar. Får du 4,5 kilo med HMX. HMX, mine damer og herrer, 100 ganger så sterkt som TNT. Så får du noe rosa RX. Yes! En jentebombe. Selve sprengningen skjer jo da i RDX-en. Detoneringslunta skal gjennom her, tilbake og feste sammen. Detonasjonen starter i lunta, forplanter seg videre inn i sprengstaven, RDX-en, og videre inn i eksplosiven her. Ja. Så alt vi fester til denne ladningen her, det kommer til å gå i filleriter. Åh, det er tung! Du bare hiver ladningen i boksen, og så reser vi ut og sprenger minen. Vi har en mine som venter på oss. Sure miner. Sure miner. Altså militær humor. Den skal du ta med deg ned. Den skal jeg ta med meg ned. Og det jeg er litt bekymret for, som jeg merket på tentamen, er at den gjorde at jeg tippet fremover. Da gikk lufta fra drakta ned i beina, og så ble jeg liksom tippende. Okay. Jeg ser at det skal skje når jeg er borte ved minen, at jeg da skal ta en liksom flipp. Ja. Og så kommer den her minen, da. Ja. Yes. Og min siste time har kommet. Da vil jeg bare si... Takk for besøket. Du vet hvem som erstatter meg hvis jeg forsvinner? Den. Toppen Bekk. Lykke til. Jenny! Du går ned her, og jeg får finne trimmen der nede. Ja, da kan du vippe baklengs ut i Blåmyra. Ok, Jenny. Få komme inn opp Fedrelandet. Norge, dette er for deg. Skal jeg hoppe nå? Ja. Jeg må finne på noe kult å si for alt det. Hva føler du deg til? Ingenting. Ingenting. Start dykking. Plassere ladning. Ok. Kan du se objektet? Ja. Nå husker jeg.
husker du på å være konsentrert nå, ikke rykke på den sånn at den begynner å rulle eller et eller annet. Da ligger... Jeg går inn og vender siden eller baksiden. Så langt under min som mulig plasserer du landingen. Ja. Du kan jo gå på andre siden og se også, hvis det... Bare gå veldig forsiktig rundt, så at ikke du ikke skaper noen trykkbølger på siden. Ja, jeg skal bare komme litt bort, så skal jeg snu meg og se. Ja. Så du kommer ned igjen. Åh, jeg sitter. Jeg klarer ikke. Du må huske på at det krig, Jenny. Bare puste rolig. Sånn, ja. Prøv å nærme siden på meg. Nei, ja, det går bra. Nå du på trygg avstand der. Og så bare holde fokus nå. Ja, det var lite i tillegg. Ja. Men nå prøver du å legge på ladningen, og så... Der har du den. Bort på minen. Sånn. Bare klikke på, og så bare... Nei, da må det se greit ut, Jenny. Ja, mission completed. Så, ja, bare kom opp, og så vil jo den eksplosjonen etterpå vise om du har lykkes eller ikke. Hei. Du, da vi klare på Herdla. Vi skal sprenge av en ladning. Vi sprenger i cirka i løpet av 10 minutter. Altså, nå jeg bare... Jeg bare håper at både minen og sprengladningen sprenger. Er dere klar? Vi er klare. Jeg teller ned fra 10, teller til 1, og så fyrer du. 5, 4, 3, 2, 1. Ah, så jævlig fett! Og så pent du var! Det så rått! Jeg hadde ikke forventet meg så stor informasjon. Det helt rått. Ikke jeg heller! Oppdrag gjennomført! Jeg fikk sånn det. Minen og sprengstoffet. Boom! Ja! Det var gøy. Aksel Hennie, du vet jeg veldig glad i deg, men nå blir det konkurranse. Follow my hand. Police is on its way. Lucia på vei. This is what you're gonna learn. Final set, please! Marker. Jeg hørte hun si... Gå inn på Max.no og stem på hvem du tror klarer utfordringen sin neste uke. Da kan du vinne en sølvbar. Det er kjempebra. Ha det bra!